Det er en veldig god dag å komme så langt nå med Askeladd. Første manifolden er klar til å løfte oss ombord. Og i disse tider som vi har nå med korona og greier. Men leverandørene har jobbet fantastisk godt. De har vært kreative og funnet løsninger. Komt rundt disse problemene og har sørget for å få folk til site. Få folk fra andre land flydd over og fått mobilisert båter og så videre. Så langt har de faktisk sørget for at vi er nå fortsatt på plan. Og det er virkelig, virkelig bra. Askeladd-prosjektet det er en subsea-utbygging, og det er en utvidelse av Snøhvit-anlegget og Snøhvit-subsea-anlegget. Og da er det to brønnrammer som settes ut, og det er da totalt tre brønner som blir installert nå. Så da er hensikten da å fylle på mer gass til Melkøya LNG-anlegg. Prosjektet har jo pågått i et par år nå, og nå blir det finalen denne sesongen her, med installasjon av disse strukturene her. Brønnene er båret og ferdig. Vi skal installere ventiltrær nå snart, og så blir det lagt ut kabler og oppkobling, og så skal det være klar til oppstart slutten av året. Men fortsatt så kan det selvfølgelig være små detaljer som kan stoppe oss i disse tider med korona og alt det som det betyr. Så det er med stor spenning vi går nå i gang med oppløpssiden.